Ja, da var jo blitt mandag den 15. august 2011. Nå står jeg her oppe i nett nedenfor til Gullfjordsvegen og ser ned på støypinga der. Så det ser ut for meg som de har strekt en seksjon for å få skallet opp neste. Det er jo flyttet fram portalvogn, var det vel det de kalte det. Ja. Så det kommer jo til å gå kjapt. Nå når en ser, når de kommer i gang her, så går det jo fortere og fortere for hver støyp. Det er godt sett. Du ser akkurat i munningen der, det gule, det er denne, eller oransje der, det er membran. Og der selve tunnelen begynte inn i fjellet. Vi kom her nå var det jo akkurat i slutten på matpausen. Så de begynte jo å komme tilbake fra mat, disse gutta her. Så vi ser det er jo grått og regn her på Vossvangen i dag. Men temperaturen er fin, der det går jo en nede der i kortermer, så det er fin temperatur. Snurene det, og her ser du jo ned mot jernbanelinja. Her driver jo det på med en gråsteinsnur, så her blir det sånn. Det er nå to vossinger som driver på her. En han er nå oppe på Kytel oppi der, nei Kytel oppi der. Bor i hvert fall der. En han er på Henno, eller der vil jeg tro han bor. Og der han i Slegen er jo også vossing. Så det er jo halva laget her og vel, så det er vossinger. Det er bra mye for gjort det selv dette her, da får vi det sånn som det blir. Slurer jeg opp, ser du her er jo den de med stein, så det ligger tilbake full på denne her muren. Lattepillermaskin, 8-10 tonn, vil jeg tippe. Her kommer en som har vært til mat. Har en sjekk at det ser bra ut på veien. Det er bra. Det var det jeg hadde for i dag, og så får jeg gå i morgen for en på tid til.